Ok, så det vi har gjort til nå i lineær algebra, det er å løse lineære ligningssystemer. Men det vi skal begynne med nå, det er kanskje enda litt mer grunnleggende. Nå skal vi begynne med litt enkle matriseoperasjoner, og vi starter med addisjon. Altså det å bare plusse sammen to matriser. Og jeg har laget to matriser på forhånd her, ikke med tall, men med indeks. Og du ser at alle elementene har samme bokstav, men de har forskjellig indeks, avhengig av hvor de står. For eksempel din her står på rekke 2 og første søyle. Den her på rekke 3, andre søyle. Og det er sånn man indekserer elementer i en matrise. Og har også gjort det samme for matrise B. Og det vi skal se på nå, det er rett og slett det å bare legge sammen to matriser. Så vi kan si at A pluss B, det er da lik den matrisen her, pluss den matrisen der. Og det å addere matriser, det er noe av det letteste som finnes, så lenge du kan å plusse sammen to tall, så det er greit. Så her har vi jo det elementet som kommer her, det vil jo ha indeks 1,1. Så det vi gjør da, er at vi finner elementene med indeks 1,1 fra begge de to matrisene som skal plusse sammen. Vi får A1,1 pluss B1,1. Og det er da det første elementet i den nye matrisen. Og sånn fortsetter vi med hele matrisen. A2,1 pluss B2,1. A3,1 pluss B3,1. Og så videre med de andre elementene også. A1,2 pluss B1,2. Og så får vi A2,2 pluss B2,2. Og A3,2 pluss B3,2. Og det her blir veldig generelt. Det her er rett og slett bare definisjonen av det å addere matriser. Så skal vi fjerne det her, så skal vi prøve oss med noen ordentlige matriser med helt vanlige tall, bare for å gjøre det litt lettere å forstå. Det er generelt sånn, det er konvensjon å lære det bort på den måten her. Jeg er ikke så stor fan av det selv. Jeg synes det er mye lettere å bare gjøre det med tall med en gang. Men jeg har nå allikevel gjort det sånn her nå. Sånn, da har vi med vanlige tall i stedet. Og det jeg glemte å nevne i stad, det var vel betingelsen for å kunne addere matriser. Og det er at de har samme format, at de har lik høyde og lik bredde. Hvis ikke, så går det ikke an å addere matriser. Men her har vi altså et eksempel der de har likt format. De har samme høyde og samme bredde. Da kan vi sette i gang og plusse dem sammen. Så vi får A pluss B. Det er da lik matrise A, som er 3, 7, minus 1. Det ble litt langt unna. Minus 1, 5, 12 og minus 8. Pluss matrise B, som er litt mindre kreativ. 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Og som i sted, for å plusse sammen to matriser, så plusser vi sammen hvert av elementene. Så 3 pluss 1, det er da indeks 1,1 i begge matrisene. Så det blir også indeks 1,1 i de nye matrisene. 3 pluss 1, det er 4. Og så har vi minus 1 pluss 3, det blir 2. Og så gjør vi det samme med 12 og 5, som blir 17. Da har vi gjort første søyle. 7 pluss 2, det er 9. Det er også øverste høyre i den nye matrisen. Så har vi 5 pluss 4, det er også 9. Og så har vi minus 8 pluss 6, det er minus 2. Så her har vi svaret på A pluss B. Og jeg trenger vel ikke å lage noen lang video om matriseaddisjon. Hvis det er noen spørsmål, eller hvis jeg har glemt å nevne noe, så er det bare å si ifra. Men jeg tror matriseaddisjon er noe som de fleste kommer til å finne ganske lett.